Kaffepraten presenteres av Norsk Revyfestival og Polardrikk, spesialist på kaffemaskiner og vanndispensere til bedrifter. Nydelig kaffe og friskt vann, med eller uten kullsyre. Velkommen til Kaffepraten. I dag skal vi møte Inge Ryan, tidligere stortingsrepresentant og fylkesmann i Nord-Trøndelag, som nå har fått det administrative ansvaret for å sy opp den nye storkommunen i Namsos. Velkommen hit til Kaffepraten, Inge. Takk skal du ha. Snart, ja, du har nesten begynt på en ny rolle, men du har fått en helt ny rolle. Kan du fortelle litt om hva du holder på med for tida? Ja, for tida så holder jeg på med å lage en ny kommune. Vi nå sliter sammen Namsos og Fosnes og Namdalseid og en liten bit av Nærøy til en kommune. Og det betyr jo at vi må gjøre en stor jobb, finne det på plass første 20. Men så er det jo sånn at rådmannen slutter, og da skal jeg nå være rådmann i noe fra september da, i Namsos. Nye Namsos? Ja, det blir bare Namsos til å begynne med, men, ja. Men det blir, jeg skal ha prosjektleder for hele det her sammenslåingen. Og så skal jeg nå ha særskilt ansvar for Namsos nå da, en periode vi med at jeg mangler rådmann der. Så nå er det noe å gjøre. Noe holdt på meg? Ja, nå er det noe holdt på meg. Det er jo alt før, ikke? Ja. Jo, jeg forstår ikke alltid haft noe gjort det, ja. Så det er fylt dagene. Ja. Det er ikke, jeg har ikke begynt gjort på arbeid, så jeg har funnet på noe på fritida. Hva er vel på fritidsaktivitetene? Vi to, jeg møtte deg først da. Ja, du var jo en veldig god fotballsparker på Harran. Hvis du sier at jeg var en veldig god fotballsparker, kan jeg si at da var du en veldig god fotballdommer? Det synes jeg du skal si. Jeg brukte å si det, vet du, når jeg hver gang så av og til så brukte jeg gang i garderoben før i kampen til spillerne, og så sier jeg det at dere er relativt dårlige fotballsparkere. Ja. Fordi at dere bomber opp på mål og feilpassninger og hva det nå er for noe. Og samme standard er på dommeren. Så vi er kommer til en god del feil i løpet av kampen, men det gjør dere også. Så dette her blir greit. Det var jo et vanvittig aktivt fotballmiljø den gangen. Det var jo fotballlag på kvart et nes og en krok, og det var fotballkamper overalt. Ja, det var jo Harran B. Du spilte på A-laget, men det var jo Harran B, og det var jo Limingen, Gjeddede, Jormatne, Nordlige A og B, Sørlige. Ja. Så det var jo, jeg tror Grong, det var C-lag også. Ja. Så det var jo, de spilte fotballen omtrent alle som var fotballskål, for de spilte fotball. Og så måtte jeg til fotballdommere. Jeg måtte til fotballdommere. Ja. Så jeg synes det var artig å dømme. Ja. Så det får noe stort sett i Namdalen da. Hvis vi hadde det på Nærøy en gang, da vi spillet mot Nærøy og tapt 4-3, da har vi 4 straffesparker mot oss. Da var nesten jeg sa ifra at jeg syntes det var litt mye straffesparker mot meg. Ja, det kan godt være at det var for mye det, men det var ikke sånn. Men det kan godt være at det var for kjent også. Du vokste opp på Overhalla? Det har jeg gjort. Ja. På Sørsida. På Sørsida. Mm. Politisk aktiv tidlig. Ja, så jeg var jo, altså første gangen jeg kom bort til politikk, det var på Øy, Grennehus. Fordi det stakk vi av, for det var sånn, det var suft det heter, det var ungdom det huset på. Men jeg hørte om at det var en sånn leir oppå Øy, Grennehus, på Høylandet. Ja. Og da tok vi bussen til en, oppå Hjorten, tror jeg bussen gikk det. Ja. Og så haika vi derifra. Og jeg kommer jo, vi kommer ikke hjem om kvelden da. Så jeg lå på kjøkken gulvet hos Magnus Øy. Det fikk jeg ligge over, og så var vi med på sommer der. Det var stort når det var 14 år, vet du. Det var stort. Ja. Ja. Men du havna jo på sommerleir i år nå, gjorde du ikke? Jo da, det var litt senere, en par år senere det. Ja. Og da hadde vi jo laget politisk lag i Overhalla da. Ja. Og da havna jeg opp i åren på sånn sommerleir. Spiren ble jo egentlig, den ble jo sett når vi var oppe på Øy. Men et par år senere, når det var til 16-17, så var det bare til åren på sommer der i hele vekka. Og da slopp jeg ligge på gulvet, for da har vi med telt. Da hadde du dekknavn, har du ikke? Ja, det heter for Mons. Mons? Ja, alle hadde dekknavn, fordi at vi ikke skulle bli gjenkjent. For det var sånn at det var skummelt, det er jo at vi skulle bli overvåket. Ja. Så da, det var fryktelig mye hemmeligheter i den tiden der. Så da hette du Måns? Hette Måns, ja. Så det. Så det var det. Så havnet du i lærergjerningen?
Ja, så jeg sluttet med politikk. Det var en sånn ungdomsgreie, så jeg var sånn 17-18, så syntes jeg ikke om dere lenger, så jeg var ikke enig med dem heller. Så da meldte jeg meg ut, og så kuttet jeg ut politikk i veldig, veldig mange år. Og så om det som lærer på Skorevass, som jeg ble nå 19 år da, i august det året jeg begynte som lærer på Skorevass. Og så ble det lærerskolen? Lærerskolen, og så hamnet jeg på Namsskogan i mange år som lærer på Trones da. Lærer og litt rektor, da. Siste tre år jeg var rektor på Trones da. Så ble du plutselig ordfører? Ja, det var litt rart, fordi at vi stilte jo SV-lest for første gang. Da meldte meg inn SV da, i 90, tror jeg. I forhold til at vi måtte lage et SV-lag, for det var Arbeiderpartiet, han hadde dominert på Namsskogan i alle år, og vi hadde lyst til å utfordre dem litt. Og vi tenkte at kanskje vi kunne få inn en da. Men det ble jo et sånt brakvalg, så jeg sa at jeg ble jo da, Senterpartiet tok noen kontakt med meg og sa at vi støtte deg som ordfører, og dermed så ble han ordfører på Namsskogan. Ja. Uten å være i kommunestyremøte i hele tatt før? Aldri vært på et kommunestyremøte i hele mitt liv. Og så ble du ordfører? Og så ble du ordfører. Ja. Så da startet politikken egentlig da, og siden har det gått slag i slag det da. Så jeg kom da ikke meg ut av politikken, finner jeg vårt fylkesmann faktisk. Nei. Og det enda at du satt på Stortinget for Nord-Trøndelag i to perioder? Jeg satt på Stortinget i 8 år, ja. Ja. Mm. Blant annet som parlamentarisk leder? Ja, det var jo kjempespennende da, for da var vi jo regjering. Ja. Og det er klart å være parlamentarisk leder når du er i et regjeringsparti, så er du med på veldig mye av regjeringens arbeid. Alle budsjettmøtene, budsjettkonferansene, regjeringslunch, det er som vi et bare da, men da drøfter du ting litt uformelt. Og en god del andre møter da. Når ting var vanskelig, så hamnet vi oppe i toppetasjen på regjeringsblokka og satt og diskutert med statsministeren. Så det var jo ganske ofte at vi måtte gjøre det da. Og det var i mange år det da? Det var fra 2005 til 2009 det. Ja. Ja. Så det var den perioden. Så det var, da fikk du mye kunnskap om hvordan samfunnet fungerer i hvert fall. Var liksom, følte du at det gikk nesten døgnet rundt, eller var det? Ja, det vil jeg si det gjorde, ja. Det var døgnet rundt. Jeg kunne, særlig hvis, vet du, det var jo litt grann urolig, vet du. SV har ikke vært i regjering før. Og noen i gruppa mi var nok ikke... Jeg var ikke klar over at de var i posisjon. Jeg trodde fortsatt at de var i opposisjon, og derfor ble det en del medieutspill. Ja. Og da hendte jeg det ringt fra det her statsministerens kontor stygg tidlig om morgenen, ja, og stygg sent om kvelden. Ja. Så det kunne være etter 6, så kunne man forberedt på at telefonen kom om morgenen. Ja. Og det pågikk noe til midnatt mange ganger. Så da var du egentlig på jobb hele tiden. Men så bare se tilbake til Nord-Trøndelag, da? Ja, så ble det diskutert vel om jeg skulle... Det ble en ledig jobb som fylkesmann etter Inge-Lise Gjørv. Og jeg var jo litt i tvil. Jeg bestemte meg at jeg skulle slutte på Stortinget etter 8 år. Men jeg hadde vurdert en par andre jobber som jeg trodde jeg kanskje hadde mulighet til å få da. Men så kom det fylkesmannsjobben, og så litt frem og tilbake så søkte jeg på den da. Og så fikk jeg den. Så da ble det 8 år på Statens hus som fylkesmann. Ja. Det sluttet du som en følge til at det ble Trøndelag? Ja, det ble jo Trøndelag da, og da ble det jo ny regjering. Jeg ville nå ha en annen enn til å lede Trøndelag enn meg, og da var noe, ja, da var det naturlig, ja, naturlig, det sa seg jo selv, at du da måtte få en annen jobb. Jeg kunne ha pensjonert meg, for jeg er jo 62 år nå, så jeg kunne faktisk ha pensjonert meg, men jeg synes det var for tidlig. Og så kom jeg noen dialog med et firma som lurer på om jeg ville ha søkt i Namsos som prosjektrådmann, eller prosjektleder, skråstek rådmann. Og så jeg gjorde jeg det, og så fikk han den jobben, og så begynte jeg der da, for ja, snart et år siden. Ja, etter begynte jeg. Ja, det å slå opp 3 kommuner, det er mange som har prøvd det. Ja. Jeg vet, du var jo leder av Indre Namdal regionråd noen år. Ja. Da vet jeg at du var ganske ivrig på å få til et mye tettere samarbeid mellom kommunene enn det vi kanskje greide, i hvert fall de fått til i dag. Da. Altså, problemet med... Jeg er jo veldig glad i små kommuner, jeg er veldig glad i småsamfunn. Jeg synes de her små samfunnene som vi har i Norge, synes jeg er en berikelse for landet, men det er et problem med at vi... Det er samme kravene til en liten kommune, for eksempel Røyrvik, da, som har litt mellom 400 og 500 innbyggere, som det er til Trondheim. Og det sier seg selv det at Stortinget og regjering og departement, de pålegger stadig nye krav, og det er umulig for minst kommunene å klare å levere på. Og derfor så må du nå finne noen måter å gjøre det på. Så
Hvis jeg har fått viljen min, så har vi hatt to typer kommuner i Norge. Vi har hatt en egen lov for småkommuner og en for store kommuner. Og det har betydd at sånn som Røyrvik, Leka, kanskje Høylandet også, har ikke hatt de samme oppgavene som de store kommunene. Altså, de har holdt på med kultur, de har holdt på med vanlig helse og omsorg, vanlig skole og barnehage, litt næringsutvikling. Men de her spesialoppgavene, det har staten overtatt. Og så har staten på en måte delegert det til en stor kommune. For eksempel at Steinkjer i Namsos har gjort jobb for Leka på en rekke områder. Det tror jeg er en mye bedre måte, for da har vi sluppet av det her diskusjonen om at de er for små, de her minste kommunene. Men i dag så er det er for krevende å være en liten kommune, fordi at for eksempel skal ha psykolog, du skal ha spesialister innenfor barnevern, du skal ha innenfor kreft, og så videre, og ikke minst er det umulig, vet du, å greie å ta et lite landbrukskontor, det er sett en person da. Her ser bare de kravene som er til et landbrukskontor av kompetanse. Så er jo det umulig for en person, ikke engang du, om Håvard har greid det, og satt alene og bekjent noe sånt da. Men for å få dere engasjementet ut da, i smågrenning i det nye Namsos, hva du tenker å få til det? Hvordan? For du må jo ha et engasjement ut der, da. De må jo føle at det er like mye sin kommune dem som dem som bor i Namsos sentrum. Det var et veldig godt spørsmål, og det var et veldig rett spørsmål å stille, fordi at vi er veldig opptatt av at det er ikke bare Namsos. Namsos er jo veldig stor i forhold til resten, og de opplevde at det kommer til å skje noe der også. Det er ikke noen planer i forhold til noen servicekontor, og vi vurderer jo noen lokaldemokrati, altså flytte noen beslutninger ut til de her mindre grinnene, og som kanskje jo følger med noen penger. Så det vi noen planer for, det er ikke vedtatt enda, men vi diskuterer at vi skal få noen lokal selvstyre ut i grinnene. For det er en tvil om et lokalt engasjement, det er liksom noe av den kraften som skal til for å få til utvikling. Har du inntrykk til at det er en ønsket sammenslåing overalt, eller motstand om plasser, eller er det? Altså, det er alltid noe motstand. Altså, jeg var på Martna nå, og sto på stand i to dager. Og da var jo stort sett bare positivitet. Men klart, det finnes enkeltpersoner som sier til det, venn og tull. Men det var jo en frivillig sammenslåing her. Folkeavstemning, nesten enstemmig kommunist styre. Så det er opplevet som en veldig positivitet rundt det. Men at enkeltpersoner er uenige i det, ja, det må demokratiet tåle. Ja, ja. Det er demokrati, og som du sier at det er veldig folkeavstemninger, så er det et mye bedre grunnlag enn dere har hatt sammenslåinger. Ja, vi har noe et tilfelle nå, men prøver å slå ihop to fylker lengst nord der. Er det noen kommentarer til det? Nei, altså, jeg hadde aldri tatt på meg jobben med så tvangssammenslåing. Fordi da bruker du energien på så mye, det blir så mye omkamper. Da har ikke jeg tatt den jobben med så en tvangssammenslåing. Nei, altså det som skjer i nord, det mener jeg... for det første så er jo få saker som er så dårlig utredet som det her fylkessammenslåingen. Det har nå skjedd i... Du ser på hvor mye små saker, hvor lang utredning du har på det. Så har det skjedd alt for fort og alt for lite grunnig. Og at finnmarkingene reagerer på det, altså Finnmark er jo like stort som Danmark, selv med lite folk der. Og at finnmarkingene på en måte ser det at deres særegenhet og særpreg kan bli på en måte veldig svekket av og i sammenslag med Troms. Det Tromsø vil bli en dominerende byen, selvsagt. Det skjønner jeg veldig godt. Hva tenker du om Nord- og Sør-Trøndelag? Altså, jeg var aldri noe begeistret for Nord- og Sør-Trøndelag. Men jeg hadde en jobb den gangen som fylkesmann og måtte forholde meg til... Jeg var ikke på en politisk arena, hvis jeg var ikke på en politisk arena den gangen, så har jeg nok ville ha deltatt i debatten. Jeg tror ikke at det er noe problem. Altså, på kort sikt så tror jeg her blir bra, men på lang sikt så tror jeg den kraften som ligger i Trondheim, det gjør at for eksempel for Namdalen da, så kan det bli... Det blir tøft, og det var enkelt. Nord-Trøndelag fylkeskommune, men det var både ordfører og leder for regionrådet og arbeidskontoret, og forholde meg til fylkeskommunen i mange sammenhenger. Det var kjempelettvint, og både å få møte dem, og ikke minst at du faktisk fikk til noe å lage med dem. Fikk til utvikling. Og jeg tror det blir liksom, anerkjennelse av Namdalen er nok tyngre i Trondheimsmiljø, enn det var i Steinkjer-miljø. Men kan du tenke i forhold til andre kommuner som delt på en måte står og stamper imot kvarteret til vanskelig å få til frivillige løsninger, der det er naturlig at det burde
skal ikke nevne navn, men det jo flere plasser det burde være naturlig at man har funnet ihop. Altså, jeg tror at en da må dele på oppgavene. Altså, jeg tror på de oppgavene som veldig spesielle, så tror jeg man rett og slett må bli enige om at en kommune på vegne av mange kommuner tar ansvaret for det feltet. Fordi at det, når det ikke blir en småkommunelov, som jeg hadde ønsket meg, så tror jeg det at man må bli enige, og kanskje, men da må man finne en samlet løsning. Fordi at arbeidsplassene er så viktige, og de små kommunene. Mm. At hvis de ikke, hvis de mestet for eksempel en 6-7 arbeidsplasser på kommunehuset, det betyr ikke noe hvis du er i Trondheim, eller kanskje litt i Steinkjær. Men for eksempel i Røyrevik, eller Li, eller Namskogan, hvis du mestet en 5-6 arbeidsplasser på kommunehuset, ja, det er et betydelig antall, ikke sant? Så hvis du skal få til en sånn, så må det bli en samlet løsning og si det at ja, vi på Namskogan vi tar det, og vi i Rørvik vi tar det, og Grong tar det, og så videre. Da kan en bygge opp noe fagmiljø. Ta for eksempel dette med planfaglig kompetanse, som er kjempeviktig etter min mening at en har folk som kan plan. Og det betyr ikke at de skal vedta plan, men de skal gjøre arbeid, altså faglige arbeid med å lage en plan, utrede en plan, det skal være i henhold til plan- og bygningslov og hele pakken. Og så er selvsagt kommunestyret hver kommune som kan vedta planen. Men noen må gjøre arbeid så at kommunestyrene får noe å vedta som på en måte er faglig bra nok. Mm. Så jeg tror det er løsningen. Nå er jo kommunereformen nesten over, og da ble det jo noen små endringer, men veldig mange små kommuner igjen. Mm. Og skal de ha sjans fremover, så tror jeg man må få til et faglig samarbeid der en kommune sier at vi tar oppmannsrollen på det feltet, og så tar dere på det. Men du, Anna, du bringer litt ferie, du er jo vært med og styre det her Merkur-programmet for de småbutikkene i ganske mange år. Ja, det har jeg holdt på med nå i 22 år. Og det er jo et lite eventyr, synes jeg da. Det er jo flere og flere som vet om det. Vi startet jo med 4 millioner kroner for 22 år siden. Som er sånn at vi skulle drive med litt sånn kompetanseheving blant de minste butikkene. Men så har jo dere utviklet det her, så nå har vi jo ja, vi har 580 butikker med da. Og det er jo butikker som har under 14 millioner i omsetning. Og de minste vi har med, han har vel 600 000 i omsetning i året. Og da er vi inn med gjerne 75% i investeringsstøtte til minste, 50% til dem som er noe større. De får gratis veiledning, opplæring. Og vi driver om alle får en konferanse en gang i året, og det er viktig for små butikkene, for mange av dem er alene på butikken, og det å få en gang i året og møte oss til en skikkelig god faglig konferanse med et spennende innhold, er verdifullt for dem. Men også i tillegg så har vi dem som har under 3 millioner i omsetning for å ha en grunnstøtte. For at vi takk for at dere er her, nærmest, så får de en grunnstøtte på det. Så nå har vi rundt 50 millioner, og det tar det inn og bare øka, og så er det så artig at dette har politisk støtte i samtlige partier. Jobbet jo mye med når jeg var på Stortinget, og da var det mye Senterpartiet, Arbeiderpartiet, SV og sin regjering, men da Høyre overtok regjeringsmakten altså, sammen med FRP, så tenkte jeg at det ble krevende, og så, men nei, dette vil jeg videreføre, og det har øka på, faktisk, så det har legitimitet i hele det politiske Norge da. Så klart du må ha en struktur på butikker og tilgang på basisvarer rundt omkring i landet. Ja, altså det som er tillegg, det er jo, det kan jeg snakke om i mange team, men den sosiale møteplassen, og den oppfinnsomhet altså med kreativiteten, at vi har tært opp en gang til å få inn på 60 ulike tiltak som man har i butikk. Alt ifra et selvsagt kaffekrok, det er en selvfølge, men det er fotpleie, det er pub i butikk, det er ungdomsklubb i butikk, det er prest i butikk, det er til og med plass til lege i butikk. Det er en oppfinnsomhet, strikkekaffe, bondekaffe, og så videre og så videre. Så det er at butikkene blir på en måte et samlingspunkt, og på de her mindre, særlig de aller minste plassene, så er det egentlig bare butikken igjen. Så det er at her er jo der du på en måte treffes, for å ha det trivelig lag og kose deg, og da bruker vi mye penger på å bygge ut kaffekroker. Så vet du, du har et veldig stert engasjement for sørsamene? Ja, jeg synes jo det er så artig å se, og det er ikke mye fortjeneste, det er mange andre som har gjort en kjempejobb lenge før meg med å løfte den sørsamiske kulturen.
vi glömmer ju det att detta är ju en kulturskatt som väldigt få till och med I det sørsamiske området klar över. Alltså de har en historie, de har en levemåte, de har ett produkt som alltså rein som flere burde bli oppmerksom på. Og så vet jo det at det jo ikke spesielt for her, sånn var med lulesamene, nordsamene og alt. Det var jo en gruppe som var sterkt diskriminert. Mm. Språket, de fikk ikke lov å snakke språket, heller ikke sørsamene, fikk snakke språket på skolen. Hvis du går tilbake til 50-tallet, 60-tallet, det skulle på en måte forsvinne. Og så har heldigvis det stått opp en del da som skjedde mye etter Alta-aksjonen, for da kom jo samene som generelt veldig på banen, med alle de protestene og demonstrasjoner I Oslo og alt sted. Etter det så har det løftet seg, og I dag så er det jo, synes jeg, sørsamene har fått en anerkjennelse som har vokst veldig, veldig mye på 20 år. Se bare Røyrvik for eksempel, så var det dem på en måte mye mer isolert. Det jo den største, I Namdalen, den største samebygda. Og I dag så jo den viktigste næringen. I Røyrvik, det er jo reindrift. Og sørsamene kommer mye mer fram I lyset, og man mer opptatt av kulturen. Det skrives bøker, det holdes foredrag. Man tospråklig I Røyrvik. Og du ser flere og flere kommuner skilte på tospråk. Det skal være I Namsos. Det heter Namsos kommune og Namsos en kjelte. Og det skjedde på veldig få år. Mm. Og det synes jeg veldig gledelig, altså. Men de jo presset på en annen måte nå via... kanskje ja, litt på utbyggingssiden og sånt, men mer på kanskje på rovdrift, og der hadde du jo en sentral rolle som fylkesmann. Ja, så det jo alt for mye rovdyr i Nord-Trøndelag, fordi at vi i enkelte områder, altså tapene for stor. Og vi har jo både jerv og bjørn og gaup, så tapene for stor. Og det jo ikke sånn at samene Algot Joma, som en god venn til meg, han sier jo det at det jo, rovdyrene skal selvsagt ha sin plass dem i naturen. Det skal være mange. Vi skal ha rovdyr. Men rovdyrene, når det blir så mye rovdyr, at de ikke bare tar syke og svake dyr og dyr som har gått seg bort, men de vanlige den freske flokken hele tiden, så det for mye rovdyr. Og det problemet. Det ikke være fedd eller imot rovdyr, men det hvor mye rovdyr skal du ha. Vi må liksom, denne næringen her, som jeg sa til Erik Solheim, da han var miljøvernminister, at han snakket om at du må ta sauene I fjøs I stedet for å ha dem ut på bete og så videre. Ja, så sier jeg, det går an. Det går an å ha sauene I fjøs hele året, selv om man kan diskutere økonomien I det, og likens om hva som fornuftig høsting av utmarksbete, så det mulig å ha sauene. Men rein, den kan du I hvert fall ikke ha I fjøs. Rein, han må være ute, det vil jeg ha sånn sett. For reindriften så det jo helt avgjørende at du en rett antal rovdyr så at tapene blir moderat og ikke så stor som enkelt har hatt det. Tusen takk Inge for en god prat. Så ønsker jeg lykke til med å få på plass en ny kommune. Han skal hete Namsos. Han skal hete Namsos. Ja, du sa det. Altså Namsos Kjelte. Namsosen Kjelte. Namsosen Kjelte. Lykke til med arbeidet og tusen takk for praten. Sure, talk. Kaffepraten presenteres av Norsk Revyfestival og Polardrikk. Spesialist på kaffemaskiner og vanndispensere til bedrifter. Nydelig kaffe og friskt vann med eller uten kullsyre.